Og derfor er at tåsa om Johannes evangelium 16. kapittel. Vi er kommet til kapittel 16, og jeg får tåsa om han i tvøymon, og derfor er jeg tåsa om de 4 heltene av hessen her kapittelen. Og han 26 vers, så jeg får tåsa om akkurat heltene av hessen kapittelen til 13, til første versene av noen. Og i beskriften, og akkurat bibelen, i denne her kapittelen, det jo bøn Jesus for synen. Jesus har jo helt disse her lange talene som stretcher over 3 kapitler, 14, 15 og 16, 4 syne lærersveinen, og det ser ut som at han bøynta henne livet, så det ser ut, bøynta henne livet at her vi ser talene, så venter han sin egen til himmels, og for at bia til færesyn og i himmelen. Og jeg må si at det vi, ja, vi bivan, og vi har ring, og vi er mye gløyke at det færre at tåsa om hentan kapittelen. Så etter at tåsa om til dømes det som Jesus sier vi sånne lærersveinar som i talene, bant fra man undan, og et annet nå han for å tale vi færesyn og i himmelen. Det vil si at nå talen om 2 personer og i goddommen som man kan si som tåsa sammen. Men samstundes som det her en hatt himmelsk tala, så, og man kan hatt øyne djupt, så halte jeg til at vi kan si at henne bønne samstundes ångsvekkene omvittelig, ja, hun underfull, og så øynfølt og løtta skilja. Vi kunne kanskje si at Jesus klæger til himmelska måle mittlen se og færesyn og i en bona som vid mennesker kunne fæta. Samstundet som mengt av tog så landarfullt, som man sier. Som vi sødja, og som jeg nevnte, så ser det ut som at han fyrir at Abia bønt etter at han vil tale hans lange talene til lærersønne sønner. Og hentan bønnen som etter søgjene ble delt opp i 26 vers, hon kan bytast i 3 parter, de 5 første versene til en bønn som Jesus byr for seg selv. Og fra vers 6 til 9, her byr han for sine lærersveinen, og i vers 20 til 26, her byr han for øtlån som ettertøyer kommer til trygg og han. Så vi legger mest til at Jesus byr minst for seg selv, og mest for lærersveinen, og annars øtlån tryggvande ettertøyer. Hendan her bønnen verer ofta kallat for høvesprestabøn Jesus her. Høvas til navn ikke verer nevnt i samband med hesa bønnene, men vi kan si at høyte ikke ytla valgt, så Jesus byr for sin lærersveinen og øtlund tryggvande som høvesprestor okkara for å ha seg til fægersøns. Og i Hebreabrevnen verer Jesus nevntor høvesprestor okkara i himmelen. Martin Luther sier om hesa bønna: «Hette åttan samanbering og en hjertalig og innelig bøn. Han åpnar dybdinar og hjertasøynen, bæg i sambandet vi okkon og vi fægersøyn, og han uthedler hjertasøyt. Hon så ærlig, så øynfølt, hon så djup, så ryk, så vuffend. Ongen kan fæte henne til fullnar.» Og en annan, Philip Melanchthon, som var samtidig med viner og arbeidsfela i Luthers, han sier om bønna: «Ongen rødt som fyrir hørt, hverst jo i himmelig etla gjør,
var tignarligare, høylagare, grårar betre, størrbærare, enn bønnen som soneren bær fram for god sjølvan. Og den store kjente skorske trobautar meveren og godfrøyngren John Knox, som døde i 1542, han fikk hentan her kapitlen, Johannes 16, hesa bønna, lysna fire ser søgnast og deanar av Løyusen kvøndia, da han var våren sjukur og ikke kunne lesa sjálfur. Og eit av sørsta, som han sier var, at hesevers framhaldande hadde vært håndet til stora trost og en krafta kjelta i veikløyga hansara. Så lærte jeg om færre hitje at hese bønene, hese 13 første versene som skal ta som i kvalt, og vi skulle lese til første verset. Det sendes såleis i de første versene i kapitel 16 og Johannes. Hetta tala i Jesus, og han lytte opp eiesøyne mot i himmelen og sier, «Fægir, tøymen er kommen, gjer sånn tøyn dyrmætan, fyrir at sånner tøyn kan gjøre til dyrmætan». Som jeg nevnte, dette kommer bort etter til langt talene. Nå venter han seg til fægirsøyn. Og helst har det vært ute, det stendet ikke, men det stendet jo til mitt i talene som han helt, at han sier røysest og lette kom færre hiene, tar vært inn i en rom og hadde vært her en løt og tar et påskalampe, og han vasket dem med føtterne, og så taler han til dere, og i enden av kapitel 14, her sier han, røysest, lette kom færre hiene. Det ser ut som at han har vært til Gongo, og han var livret til å tale, og så venter han seg til himmels, og sier Johannes, evangelister, som vil skrive hese bøkene, han har sett der, tar har vært til stier, lærersvennerne, tar har hørt av Jesus over bi hese bønene, og så tar han de hørt og talene som han taler i bønn frem og undan. Og Johannes har steg og sett dette her, og mange år at han har, kanskje han har trus år at han har, ta skriver han dette, han minnes dette, ta Jesus var livet at tale disse talene, at han litt i eiersøyene opp, mot i himmelen, som det stender i som versen. Og kanskje vi øysene kunne søtja Jesus fyrir og her han stender, og hikker opp mot himmelen, etter alt dette struje av hjørne, og han vet hva nå ligger fyrir framman. Så han hikker opp mot himmelen, han var kommet, og anki at ivast og var en langsel og hjertet hansara, at det her skulle være ivesteget som han skulle fære i jøknen, og han kunne fære aktor her som han er i vært fra evnen. Munti han, da han hukte opp mot himmelen, suttja nekka som ønsken annars så han inn i himmelen hesa løtene, vi vidar det ikke. Og så begynner han å tale, vi fære søyn i himmelen, og at bia. Og det første han sier, det var dette, «Fægir, tøymen er kommen». «Fægir, tøymen er kommen». Så vil jeg se, og nevnt flere fyrner, her i Johannes evangeliet, så kommer det flere fyre, her, «Tøymen er ikke kommen». «Tøymen min er ikke kommen», sier Jesus øysene. Og jeg kan lukka nevna 4 støk hver det her er nevnt. Mitt annet tar i brøver hans bo han færa nian til Jerusalem av leivsal og høgtøyene. Vi leser om det i kjente kapitlet, og her stendte så i sakta verset, 26 og Johannes, Jesus sier vi tøyr hadde bian færa, altså nian til leivsal og høgtøyene, tøymoen er ikke kommet enn, sier han. Og i 8. verset i samme kapitlet sier han, eller stendur, at Jesus sier, færre tid nian til høgtøyene. Færre ikke nian til hese høgtøy. Tøymoen er ikke fullkommen enn. Og i samme kapittel i vers 32, her leser vi at ta rundt og tar at teka han, altså jødene, men ta leie ønsken hånd og han, tøymi hans er vær ikke kommen enn.
Og i kapittel 8, vers 20 stender det her. Hesi år taler han vid tempelkistene, medan han lærte i tempelen, og ønsken leie hånd av han, tog med hans herre, vær ikke kommet enn. Men nu vær tøymen kommet. Tøymen, la tøyen som ansetter vær, helt fra opphavet. Tøymen og i tøyerokning og frels og atlangods var kommet, og han skulle fære å gjøre til versk som han var kommet til å gjøre. Først var boja og i mange år etter Messias som lovet å være. Og så kom han og var født og her lærer, ta i tøyen var fullbygven, og nå var tøymen kommet, hverst før eller 17. Ta i soneren som god er sendt skulle fullføre verset han var sendt til. Tøymen kommet, sier han. Og så igjen sier han heter, «Gjer såntøyen dyrmætan, fyrir at sånertøyen kan gjøre til dyrmætan». Hette er landarfullt, og ikke så lagt å skilja. Men vi skulle minnes at Jesus, da han sier heter, som vi som menkan mynt av her og Johannes, samstundet som han var soner Guds, ja god, øysene var et menneske, og med avur vi menneskeligen kjenslun. Det som han, da han sier vi færsøn, gjer sånn til en dyrmætan, sier nekka som vi kunne kanskje gjøre en andre år, vis nu dyrtøyna og mækti av mer, vi vera vimmer, og i tjøknun deia og grøv, og søgjane vinna av deianon, rysa oppåt fra deion, og seta med vi høyre håndtøyna og i himmelen. Gjer sånn tøyn dyrmætan. Og hesten her sannløyken, han vil stedfester i Hebreerbrevnen, kapittel 2, og vers 9, her det stender, men han som stuttet tøy var gjørt og lakri enn øynklaner, Jesus, han suttja vid, fire til at han løy deian, kruntan vid dord og høyur, så han av nøye god skal hava smakka deian, fyrir öll. Og så heldur Jesus fram i vers 8 i kapittel 16, fyrir at sonertøyen kan gjøre til dyrmætan. Dyrmæt sonertøyen, fyrir at sonertøyen kan gjøre til dyrmætan. Jeg halte at dette han sier her i endan av første verset, vil så vel lust og grøtt fra, og stedfest i vers 2 og 3. Så lett dere ikke at ta inn på versen. Her er sender. Ans og to hever givet honom valgt iver ötlun holte, så han skal gjeva ötlun tøymon evet liv som to hever givet honom. Og hetta hitt evige livet, at jeg kjenner til hin øynasta sanna god og tann og to sendte Jesus Kristus. Jesus dyrmeter fægersøyn vi at gjeva tøymon evet liv som tryggva av han. Det er det som stender her. Da Jesus sier i vers 2, «Ans og to hever givet honom valgt iver ötlun holte, så han skal gjeva ötlun tøymon evet liv som to hever givet honom, kan det være okkon en landarfot tala, men skiltas såleis som at det som et urslyd av tog frelseverskenen av krossen hever god givet Jesus valgt, etla myndelaika iver ötlun holte, det vil sija iver ötlun menneskjon. Hetta valgt, etla hese myndelaike, gav Jesus rett til at utvea evet liv til öll som vilja tryggva av han. God hei givet Jesus til i hendur, og han var viljur til å fære, teka hetta valde, å fære ut av krossen, å dodja, og det skulle den største valde til, og til valde hei han finnje, og han hei finnje løyve til, om man så må sija, å dodja fyrir mennesker, og at gjera et evet liv fyrir teg. Det er det som stender i versen, og så som skilida. Og så hadde her 3 verser her, og hetta hitt evige livet, og hetta hitt evige liv,
at de kjenner til hin øyneste sanna god og tann og to sendte Jesus Kristus. Hette er et underfullt vers som mange vil endurgive til einfalt og sier okkur så grøtt hvordan vi kunne få evigt liv. Det er å kjenne god og å kjenne Jesus. Å kjenne og i hesen føren er å trykva og å sette seg ut alit og som en avløying av tog at komme å kjenne god og Jesus bedre å få større kunnskap og hesen kunnskaper øysene kallet åpenbering er en kunnskaper etla vitan som ønsken utan teg som kommer å kjenne Jesus som tar av frelsere få. Og ta han så sier at det her hin øyneste sanna god og han og to sendte Jesus Kristus, så kjenner vi til aktor fra tog som Jesus begynner vi i kapitel 14 og vers 8. Ta han sier vi sine lærersønner i begynnelsen av oss talene, hjertet tykker øytest ikke, tid trykk var god, trykk vi av med vi. Og nå ender tykker han, heter vi å sige, hin øyneste sanna god, og han og to sendte Jesus Kristus. Han endurteker det her og viser at det er ikke noe mye best at trykva at det er en god til i himmelen som ræver øtlån. Vi må eisen trykva av Jesus Kristus og til versk han gjør det av krossen at han gjør det baut for synder okkara. Og så sier han eisen i denne versen som jeg hei her hin øynasta sanna god. Til best øyn sannur god. Det er nekver godar i hessen høyme, men tar er atler ausanner. Best øyn god er sannur god, og det er god okkara i himmelen, skapare himmens og gjerrar. Og tar det så stendur, hin øynasta sanna god og tann og to sendte Jesus Kristus, merker det sjølvand ikke at Jesus Kristus ikke er sann og god. Just det at Jesus nevnt har skjerman, god og seg sjølvand, som en felaks kjeldo til evigt liv, viser okkon at her er av jøvnum føte, jævnlykar til øyn og hin samme. Så skal vi lese vers 4, her det stender det her. Jeg har gjort til dyrmætan av gjørende ved å fullføre verset som til givet mer at gjøre. Jeg har gjort til dyrmætan av gjørende. Her trykker vi han hukser om alt de 33 årene han har liv av gjørende. Så han sier jo just at jeg har gjort til dyrmætan av gjørende. Det vil si alt mot gjerrarliv. Her vi gjørst til dyrmætan. Han er i livet et fullkommen liv. Han er aldri sinta. Han er aldri gjørst et mistak. Aldri gjørst øyna sint. Han er alltid vært god til dård, hver sekund han er i livet hes i årene. Han er bare gjørst godt. Han er gjørst gynnsi og gjørst vel, som det stender i Apostelsøne. Og vi kunne sagt så mye annet det. Vi kunne til dømes teka det første undre som han gjør det, som stender i Johannes evangelium, Brittleib i Kana. Her stender nemlig hetta første teken sutt gjør det Jesus i Kana og i Galilea, hva stender så? Og åpenbæra i dård syna. Og her viser han og det merker at han var god som var kommet her nyer, og samstånds at han dørmette god. Djupt, men korsen er einfalt for de som vil trykva og hettar. Og han sier i disse versene her, jeg har gjort til dyrmætan av gjørende vi at fullføre verset som du giver mer at gjøre. Vi at fullføre verset. Her taler Jesus av en hatt som om frelseverset langt er fullførst. Men det er en stedfesting til okkar at han hei tid til øyne avgjør. Kjenslulige vær deie og opprørsjastene hans sånne at rønt og vær verste fullførst, og som han røpte av krossen,
og han døye, til fullgjørst. Kyrkjefæren Augustin sier om dette verset, Kristus sier at han heie fullførst til, som han var pura fullviser i at han får at fullføre, tog malber han seg såleis i hesson versen. Og i vers 5 stendur her, han byr til fægersøyn, og fæger, «Gjer til no med dørmæktan tjatt her, vi dørtene, og i heie tjatt her, Aren høymeren vær til». Han sier det samme her som i vers 8, her han sier, «Gjer sånn til dørmæktan». Og her sier han så, «Gjer til no med dørmæktan tjatt her, vi dørtene, og i heie tjatt her, og i himmelen, eller som i heie i himmelen». Han gledde seg til affære at alt for å være som det heie være. Han heie dord, øysen med han var av hjørne. Men vi kan si at dorden som han heie av hjørne var ørvise enn han som han heie i himmelen. Og jeg halte er ferdig enn øyne for at enda gjøre versene som jeg nok har gjort før, og i Filippebraunen kapitel 2, her det stender så løs, «Ta i han vær ikke så god, råkne han det ikke for ran, over jaunløyge gods, nøy, av seg sjølven sies han undantøy, gjør det seg ikke så tjenere, og være mennesken lykker. Og ta i han var stigen fram som menneske, sette han seg sjølven lågt, så han var løyen til deian, ja, krossdeian. Han heie dord, men han var her nere av hjørne. Men hon var ikke så løtt å få eie av ut i støvet han var i. Dorden var mer fjalt, og hesen høymor dodde sjåvan det alls ikke at suttja nekkar dord vi honom. Her var han framvis vær god, men han gjekker nere, føtter til gjerrar som et menneske, dodde folk flest ikke at suttja goddomløyka og dord hansara. Fyrir døymon hei han ongadord, og hvis det som Esaias kommer inne på, og i det kjente kapitlet, kapitel 3, tror jeg, det her det sender ut i første versen, han rann opp som veikplanta fyrir asjøen hansara, som råskått ur torrare gjør. Han var ikke fæver, og hei ongadord. Vi så han, men han sa ikke ut at vi kunne ha tokka til hansara. Men Johannes, og eisne hinner lærersvenner sjølvande, men Johannes i hesen føren, som skriver hesa bøkene, og som har skjermen ved Jesus hese tro i årene, og tro i han sier i kapitel 8 og vers 14, året var holdt og tok bostad mittelen okkara, fotler av nøye og sannløyga. Og så sier han, og vid så dord hansara. Dord som hena, og i øynbåren sånner hever fra fægersøynen. Nøkker våre som så hesa fjalt og dord. De så at det var sjølvor god, som sjølvbøyen får i gjøkken løying og spott og vannvering, deia og grøv. Men det som tar særlig så var dorden, ta og han reis atter fra deion, hetta som var fjalt fri heimen, men som tar finko løyve til at oppleva. Men så sier han øysene, og i hesten her, nå kommer vi til Johannes 16, og i hesten her 5. versen, og fæger, gjer til no med dørmæktan, tjat her, vi dørtene, og i heie tjat her, er en heimeren vær til. Vi kunne ikke til fullene skilja dyptinar i hessen åren. Hette tala fra øynene parste av goddommen til en annan jaunverdan parst av goddommen. Men hon lønges atter til dordina som han heie en nekka var til, som det stender her, en høymer var til. Ta livd og saman, øynestene nekka var skapt, ta i tørbaier, eller ta i goddommeren lute, og i nær dord, og i nær tøy, eller i ångar tøy, kan vi säga,
som vi ikke skilja eller kunne forstanda eller fæta. Og jeg vet ikke om vi nekrant vi færa at fæta det. Men han talar om disse her dordene, og han heier tja gode Aren heimeren vær til. Ser det vekkort, ser det djupt og underfullt. Eisen tar vi hoksa om til at hesa dord det at mennesker kunne få løyve til å få lotøy. Så skulle vi lese vers 6, og nå begynner han å bia for sin lærersvøyne. Han vil bia for seg selv, om kunne vi kalla det fire, gjør med et urmøtten, og så framveis. Og i vers 6 sier han så her, «Jeg har vi åpenbæra navntøyt fire tøymon, menneskjon, og i to hever givet mer av heimnon. Tei våretøyene, to gassmar tei, og tei har vi hilt i åretøyt.» Så begynner han, liksom å bia for tøymon. Det virker akkurat som han angstvekna presenterar deg fire gode i hessen her og i som versen. Jeg har åpenbæra navntøyt, sier han i hessen versen. Navn, til han åpenbæra navnsøyt, eller navngods fire tøymon, ligger uttøy som det også gjør nekva seg i skriftene til det var tås om navn, da det personmenneskan, det egenløykaner og ettkjennende ved en menneske, der man tåsar om navn. Og således hever han åpenbæra egenløykar og ettkjenner til gode fire tøymon, og jo vi til at han vær god som jekker nere som en menneske. Han heier som menneske og i foldarløyvesøgnen til fullnar og en underfotland hatt omboa natur og fægersøgns i himmelen, som vi så menkan har nevnt. Han var et menneske, men han var øysene god, og tog kunne han sige, «Jeg har vi åpenbæra navntøyt fire tøym av mennesken, og to hever givet mer av heimenon.» Og legg så til merkes årene, som han sier, «To hever givet mer av heimenon.» Menneskene som to hever givet mer av heimenon. Tei våretøyene, og to gassmer tei. Hette underfullt, og torfer tjokk og menneskene er skilja hva Jesus verilig mener og legger ui her. Men det som han sier her at mennesker som trykker av han, setter seg ut anlitt av Jesus, som lærersveinene hadde gjort, og som så mange har gjort ettersøyene. Det jo en gava fra gode, fra fægerne, til sonen. Det det som han sier i sin versen. Og til han ender dette verset vi årene at de hava hilde åretøyt. Det just en virkjenning av at de hadde tro av han. Det omettelig underfullt av hos om. Høyast alt tar brek og ofullkomløyga virkjenner han tøyr som menn og hava tro av han og hilde århansere. Og en har sagt det såleis. Ikke 8 år om veikleikar tørra. Ongen tilsipan til hva det hadde gjørst. Eller hva var i fer vi gjøre. Jeg så ikke han. Han sa inn i gjørste tørra og visste at har tro og han. Så skal jeg lese vers 6 og 8. Her stendur, «Nu vita tei at alt og to hever givet mer fra ter, tog årene og to gass mer har vi givet heimon, og tei hava tidsi vid heimon, og kjent av sånnon, at gingen ut fra ter, tei hava tro, og tei hava tro at to hever sendt med. Nu vita tei, sier han her. At tryggva at vita. Høyast tryggvin mengan kan være voik. Vi kjenner vel, eller Hebreabrev 11:8 vil mengan endurgive. Tryggv fullvissa om det som vana verur, sannføring om det som ikke sast.
Og Johannes sier i sin første Johannesbrev, kapitel 5, vers 13, «Hette har vi skrivet til dere, for at de skulle vite at de har evigt liv, tid og tryggva av navn Guds soner». Det vil si at de som tryggva av Jesus, de vite at de har evigt liv. Det det som han sier i Hebreerbrevnen, og i 1. Johannesbrevet, og til det samme som han sier i hesen versen som vi holdt vi. Johannes 16 og 6. «Nå vet jeg at alt og to har givet meg fra ter», sier han, i vers 6. «Henta vitanen som tar at du finner vi er tryggva, var våren en kunnskaper, som er rundt og være en åpenbering, til nok det retteste året jeg bruker, sannløykar som best menneske, og gjøre det som han grøyer fra i vers 8, få. Og her stender, «Tog årene og i to gavst mer her vi givet høymon, og de har tidsi vidt høymon, og kjent av sånnon at gingen ut fra her, de har tro at du har kjent med.» Lät jeg kun hitje sin kanskje nærlese dette her verset, med et underfullt vers. Han sier, først tøy, sier han, og kommer så vi årsøkjen til, hvor tar visto til som tar visto. Tøy, årene og to gavs mer, årene kommer fra færen, han gjevor Jesus til, her vi givet høymon. Jesus gjevor lærersveinen til, og så har lærersveinene og alle andre mennesker muligheten at tekka vidt høymon eller lagt av være. Men lover vi godt, lærersveinene tar gjør det der rette, tøyta stentor, og de har tidje vidt høymon. Spurningen hva vi gjør, og hva du gjørst, som høyrer i det. Tekur to vi hesen åren, og så lærersvennerne. Og så kommer åpenberingen, kunne vi kanskje kalla det, og de har vært kjent av sånn. Og åpenberingen at gingen ut fra ter. Hes her årene, gingen ut fra ter, mestja ter, som alt snur seg at Jesus, som gjekker nirre, som får ut av krossen av dødja, han var god. Skaparen, som hei vært fra opphavet, det er det som ligger i årene, at gingen ut fra det her. Etla djupår, men det er det som ligger ut i. Han hei vært fra opphavet. Og så teker Jesus sammen og i sin 8. versen, som vi da gjør nok snakk på 7, og sier, «De har tro at du har kjent med.» Tryggven vær, og grundarleie, og ut fra tog kommer til som Jesus sier, her har hent vi lærersvennen, sønnen, tar vita, som det stender i vers 1, og tar hava kjent av sonnen, som det stender i vers 8. Vi skulle fære til vers 9. Her det stender, jeg bier for tøymon, jeg bier ikke for høymenon, men for tøymon og to har givet mer, tøy tei og tøyne. Som høvesprestor ber Jesus for lærersvøyne søgnen, tøymon som tro av han. Han ber ikke fri heimen og i som føre. Det er mest ikke at han ikke elsker i heimen, tog så elsker i god heimen. Johannes 3,16. Skjønner du? Eller at han ikke ber fri heimen, eller fri heimen. Vi vet jo at av krossen ber han fri heimen som lelte han til krossen, feir fri djevtheimen. Så da vet ikke hva det gjør. Men her ber han som øyn og i omboet frelst menneske for å ha seg til Guds. Ta Jesus og sier
og i hesen her 9. versen be fire tøymen og i to hever givet mer, tøy teg tøyne. Viser han en øyne for at det er rett, eller at det er takta samfellet og sambandet som vær og mellom sonen og færen, og som vi ikke skilja til fullnar. Vi kunne kanskje si det av hendan hatt, at tørra felagsåken jo frelst menneske. Tørra samme ahoa, og hjärsta, og omsorgan, og karløyga til tørra. Og det som kommer i næsta verset, vers 20, viser øysene hetta takta samfellet og øynløygan tørra mittlum. Her det stendur, alt mutt tutt, og tutt mutt, og våren duimætur og i tøymon. Ta Jesus her nøyter året alt, taler han ikke best om öll menneske eller om öll tryggvande, men her taler han om alt. Alt skaparverket, alla veröldna, alt som til. Alt mutt tutt, og tutt mutt. Det som fægeren øyer soneren øysene. Det som soneren øyer fægeren øysene. Men så sier han øysene, og våren dørmæter og i tøymon, og i samme, kan man si, i samme andadrotte, teker han tei, eller okkon, eller tei som tryggva, og påhettar, enn den oknarskapen, kunne vi sia. Og våren dørmæter og i tøymon. Og tøymon, det så lærersvennerne, som man knyter og påhettar, alt mutt tutt, og tutt mutt. Og så gjør, og ein som les, han har givet hesen her år, som for å endurtekka, han sier det på hendamaten, eller gav Jesus i år, og sier, våren dørmæter og i tøymon, vekna tørra trygg, og lyttne og karløyga, medan største parsteren av landsmånen hava heta og vreka med, tøyr, lærersvennerne, hava vurst mer viring, og givet mer dord ved halda av sama vimmer, og i trea og møtbore møynon. Tøy bygge nu særstaklega fire tøymon. Det som vi døysen kunne glede oss om at han veikasta tryggven og kærløyken til Kristus dyrmeter han øysene. Og dyrmeter han. Og hon vil ikke lytelsesvird av frelseren. Så skal vi lese vers 11. Her det stendur. Ikke langer i heimenon, men hese i heimenon, og kommet til tøyen, heila i fægir, varva i teg og i navnet tøyenon, som to hever givet mer, så teg kunne være ått, ånds og vid. Ikke langer i heimenon, sier Jesus. Efter taler Jesus av en hatt, som har langt og hei fullført til verset som han har kommet å gjøre. Og nå blir han og en særstakken hatt for lærersvennen som skulle være etter av hjørne, da han var ferdig til himmels. Og da Jesus så sier her, kommet til tøyen. Kjenner vi også gledene om å kunne fullføre verset, komme heimater til ferdigsøyen, her han hørte heima, og her han hei vært fra ævnen. Og så avkallar han ferdigsøyen og sier, heila i fægir. Hette øynast av ferien Jesus nøyder hesebæg i årene saman. Heila i fægir. Heila i sipar sjølvande fyrst til heila løyka hansara. Og hansara høv og støv. Men øysene til størløyka, dord og til tikknar støv som han var ui. Og ui. Fægir det sipar til hans omsorganar linte, hans nærløyka og hans fægir karløyka til bøttensøyne.
Og det som en slukan, høylejan, tignarlian og stauran god, og som en elskande, karlagsfotlan fægir, at Jesus sier, varvøyt teg og i navnet tøynun, som to hever givet mer. Han byr fire tøymon varvøyslo. Han omsorgan fire tøymon. Og i tjøkna sitt ekna foldarløyv, og det som honom hei vært fire, kunde han noe betre enn nekran til skilja og sette seg en uite som tøymon for å være fire, og som tøy måtte færre tjøknon ensamadler, utan Jesus vi litorra. Og tøy han så sier, varvøyt teg og i navnet tøynon, merke til just her vid navnen, varvøyt teg vi tøymon egenløykon som to sjolver hever, til å si og i kraft, og i karløyka, og i visdomme, og så framveis. Og en øynefer sier han etter, som to hever givet med, som vi langt har vært inni av, som han har sagt nevnt for. Og det faktisk 3 affæren, og i hese her bønene, at han nøyter hese her malbæringene, at fægeren hever givet honom til, som å komme til trygg av han. Han ser det som en gave fra gode. Og så ender han bønene, og i hese versen, så de kunne være øyt, og så vidt. Øynløyken og karløyken med den lærersvennerne og ødel og i annars trykva av Jesus ligger hun og nekva hjersta. Og her byr han til ferien om etter. Og av første han sier ved lærersvennerne og til langt og talene bøynt fram og undan som var kapitel 14, 15, 16 han bryr henne og rundt å være langt i kapitel 13. Her sier han vittar jo i det kjente i Johannes 13, 34. Nytt på gjør vi tikkun at jeg skulle elska hver annan, som jeg har elsket tikkun, skulle jeg sin tid elska hver annan. Og tar jeg han endar vers 11 her i kapitel 16 ved å si «Ons og vid». Så tar han være «Oit, ons og vid». Så vidt av vid, sjølvande, at øynløyken og karløyken og nærløyken mittelen tryggvande, omkan du være den samme mittelen tvær parstar og goddommen og i hesum føren og mittelen fægeren og sonen. Men øynløyken som Jesus her byr må være mittelen lærersvennerne og sjølvande annars mittelen ødfrelst ettersøyende, må lydjast til goddomlige øynløykanen som tar høyt og som av nekran hatt gjør litt. Og tann møvløyken til steder. Vi til at de som frelst og nå kommer den 3 personer inn, vi gått om noen inn, de har finnet høyla i andan. Og så stod her den her 3 personen, vi gått om noen, og i seg. Så skal vi lese vers 12. Her han sier, «Men hver tjatøymon varvart i et hei, og i navnet tøynon som du givet mer. Varde tei, og ønsken av tøymon fortaptest, utan fortapingarsjoneren, for at skriften skulle genge ut.» Det som Jesus sier her, at han varvart lærersvennerne men hver tjatøymon, en sannløyke som øynokvør og kommet til trygg av Kristus, av Jesus, kan glede seg i. At han varvøyter mersker, at han heldur fast i okkom. At han ikke slipper okkom som tryggva. De som har tro av han, de vil varvøyt som hansara bøten. Til øysen til som ligger i årene, varde de, og ønsken av tøymon fortaptest, som det stender i hesen versen, vers 12. Varde teg og ønsken av tøymon fortaptest, nøy sanneliga. Ønsken som tror at Jesus skal fortapast. Og lærte okkon enn øyne for minn okkon av til å kjenta Johannes 3,16. Tøy så elsker jeg god tøymen, at jeg gav sånn så inn i øynborna, for jeg kvørt han og tror at han skal ikke fortapast, men heve evet liv. Men
så stendur hettar syrgelia i hesen versen. Ungen at heimon fortaptest, utan fortapingar soneren. Her talar Jesus om Judas Iskariot, som all tru årene var og lærersvenn av flotjenom, men som omgant og kom til trygg av Jesus. Han var en falskur, osannor lærersvenner, som ikke fikk firegjøving for sina synd, tog han svøyk ved Jesus og be ikke om firegjøving. Og så sier Jesus her, utanfor tapingarsoneren, fyrir at skriften skulle genge ut. Her skal ikke skilja så løys at Judas var nødder å svøyja Jesus fyrir at skriften skulle genge ut. Nei, han valgte å svøyja Jesus, og så løys gikk skriften ut. Det stender i Gamla testamentet. Så skal jeg lese det sørste verset som vi leser i dag, til vers 13. Her Jesus sier, men nå kommer jeg til tøyen, og dette taler i heimenon, for at jeg skulle ha glede i mine fullkomna og i seg. Men nå kommer jeg til tøyen. Han har sagt det før og i seg bønnen, jeg kommer til tøyen. Han sier det en og en før, og jeg umynder meg at gleden lika som lyser ut av honom. Ta han sier det. Han gleder seg til stundene. Høyest at han jo visste hvert la fyrir framman. Men øysene til var en glede fyrir han, som det stender i Hebreerbrevet, som vi ikke skal lese, men det stender her om disse gledene som fyrir hun la, at han tål en løy av krosset. Det var en øysene glede fyrir han, at han kunne gjøre til at dødja ut av krossen, tog som han annars øysen styrde fyrir. Men her halde det gleden iver at vite at han skal komme hjem til feiren, at han har fullkjørst versk. Og ta Jesus og sier i denne versen her, og dette taler jeg i heimen, for at de skulle ha glede i mine fullkomne og seg. Trykk vi at han hokser om at lærersveinene stande her, tar høyren, tala vi færsyn omtøyr. Det eins og han sier, slukar forbønner, til lykka som han sier, vi kunne umynda, at han kunne sagt vi tar, slukar forbønner, for tykkon, for jeg omgant til å djevast vi i himmelen. Jeg for alltid å bia såleis for tykkon. Men nå sier jeg dette ui heimenon, som han sier her, men jeg tjadikon, og tid høyra, så tid betre kunne skilja hvordan jeg her, for jeg virka tykkon til besta. Og den hoksan samsværer vel vi til som vi leser om Hebreerbrevet, kapittel 9, vers 24, la dem lese til verset. «Tog Kristus får ikke inn i halvdjedommen, som gjør det være ved hånden og best være mynd av henne sanna. Nei, han får inn i sjølvan himmelen, for nå støya fram for asjon gods.» Så sier Hebreerbrevet, eller høvendren her, «Okkon til besta.» Og så enda Jesus her 13. verset vil jeg si, for at jeg skulle ha glede mine fullkomna og ser. Det ikke Jesus her, at vi skulle ha glede, en fullkomna glede, og legg til merkes, at han sier glede mine. Den fullkomna glede som øyne kvør og i tror av Jesus fær, kjemur og kan ånga stene komme fra enn fra hånden sjølven. Hansara glede verur okkara glede. Og ta i vid vera bøtten hansara vi tryggva han. Og spurningen så om to øyer hesa glede, om du øyer etter evige løyve. Vi skulle bia sammen. Gå og feir. Vi takkar deg for åretøyt. Takk for nøye tøyene med dere. Takk for disse bønene. Takk for tøyt fire døme. Og øyne av hesen økene vi vujjande bønene, hesar bønene og øyne tar vi suttje i evangelien og hvordan nekt og bast. Feir, lær okkon hettar
att vara för tyn i asjon färger, oftare än vi är. Vi lägger oss tyna händer och ber om att du måtte signa förra folk, signa de som har hørst i det, og det er nekkere mittelen tørre som ikke øyer lot i hessen løyve, i sin egen løyve, så vi om at den sluker må komme til tøyen i det. Vi takker og priser det her for alt, i Jesu navn. Amen. Så færer vi i det at enda løtene vi er noe sanje, og jeg hadde vi skulle synge nummer 638 og i tog ikke sangbøkene, og nøye som jeg slipper mer. Nummer 638.